No, you can do it on your head. Show me. Som du ser, nå har jeg forklart henne, nå viste jeg henne først hvordan jeg gjorde det, og hun tar det der veldig kjapt, så hun har fullstendig kontroll på det der. Litt mitt mål. Vi er klar for første kliniske økt i Rotifunk. 50 pasienter. Vi har forberedt 53 pasienter med tannverk til Dr. Arne. En rekke forventningsfulle mennesker med tannverk håper på sin forløsning og blir smertefri. Her sitter de på rad og rekke, blir jo smilende til tross for dårlig tannstatus. Ser du jo veldig profesjonell ut. Ikke sant? Du er jo helt ukjennelig. Selv om jeg midt nede i bussen i Sierra Leone. Is it Dr. Arne, I presume? Nå leter man med lys og lykte etter dårlig tannstatus. Okay. Dette nummer to. Det noen unge gutter som har litt tannverk, men tannstatusen for god til å begynne å trekke ut relativt friske tenner. It's also not so bad. Her har vi noen som skal til pers om en stund. Noen har matparte med seg. Nå har vi fått en hel skoleklasse på besøk for å lære litt om dentisteri og tanntrekking. Bajani, bajani. Bajani, bajani. Bajani. Det er ikke godt å holde orden på så mange unger som er veldig nysgjerrige. En hel rad med potensielle tannleger som kan komme befolkningen til nytte senere. Og doktor Victor, han er en god elev, han lærer fort, og vil nok kunne tåre denne jobben når vi er reist. Så doktor Victor får prøve å ha sin første pasient på egen hånd. Nå har Victor trukket sin første tann. Jeg har lært den godt opp, så nå går det bra. No, you can show us, Victor, when you remove it. Ah, there is the tooth. Brilliant. There may not have been a fistula, or maybe she may have chewed something very heavy and the root damaging the vessels down, leading to periodontitis.